Ok, kan vi bare overse det faktum at håret mitt ikke er samarbeidsvillig i dag? Tusen takk! Hei, sammen Ellen her. Velkommen til del 3 av Ellens jul Q&A-tings-danse-bomse-tingen. Ja, Jeg tenkte rett og slett at vi bare setter i gang. I don't know. Hei, Ellen fra redigering her. Jeg ønsker bare å si at jeg klarte å slette liksom screenshotsene av kommentarene, så jeg er nødt til å skrive den inn. Beklager! Kaja-mmerfan spør, feire jul hjemme eller i utlandet? Akkurat nå så kunne jeg gjerne tenkt meg å feire jul faktisk i utlandet. Det hadde vært veldig kult, fordi jeg har liksom alltid feiret den hjemme, og vi har alltid hatt de samme tradisjonene, så jeg tror en forandring kunne vært litt stilig, og det er noe jeg faktisk har lyst til, og noe jeg faktisk har planlagt til å gjøre i det jeg fyller 18. Og reise for eksempel til Australia eller USA eller et annet land da i hvert fall, og prøve å feire jul der. Jeg tror det kunne vært veldig kult. Gymnast.leaM spør, bruker du å gå med pysjen hele dagen, eller være pynta hele dagen? Jeg tror faktisk det er en blanding, fordi jeg pleier å gå med pysjen ganske lenge på morgenen, og så bytter jeg til pentøy på ettermiddagen og kvelden, og så sånn sent på kvelden så bytter jeg tilbake til pysj. Så ja, blanding. Charlotte.e spør, skal du spise julegrøt? Sure, men ikke på julaften. På julaften spiser vi faktisk ikke julegrøt. Jeg har faktisk spist julegrøt allerede i år. På sånn Nordic Screens julesamling. Så det var gøy. Koselig. Sander.p00 spør, liker du julelaks eller juletorsk? Og for å være helt ærlig, så har jeg aldri smakt noen av dem. Er det godt? Til de av dere som har smakt julelaks og juletorsk, kan dere vennligst fortelle meg om det er godt eller ikke, fordi jeg har aldri smakt det. Sara-Emilie-Antonsen spør, når åpner dere peker? Mener du pakker? Vi pleier å åpne dem på kvelden på julaften, så pleier vi å liksom ta sånn, porsjonere det ut da, så litt før, litt midt inni, og litt etter, så er det på en måte før vi spiser middag, rett etter at vi har spist middag, rett før desserten, og så etter desserten. Jenta-til-VMUN spør, hva ville du gjort med dette? Nisselue, Lamborghini, $1,000,000 og en julekule. Jeg tror med nisselua, jeg ville tatt den på meg. Med Lamborghinien ville jeg kjørt rundt i hele verden og bare yeah! Og med den $1,000,000 så ville jeg tatt halvparten og spart til sånn senere i livet og til teamspill som jeg ønsker å gjøre. Og resten ville jeg gitt til veldedighet, fordi julet handler ikke bare om en selv. Og en julekule. Tenk den på juletreet, I don't know. MPA013 spør, sommer eller vinter, alle årstider har sine pro and cons, da, så jeg tror rett og slett jeg ikke klarer å velge. Sofie Madel spør, spiser du mye pepperkaker? Ja, en god del. Ja. Sigrid Lerberg spør, leve på ostekaker og julebrus, eller sjokolade og cola? Jeg liker ikke cola, faktisk. Altså, jo, jeg kan drikke det, men det er ikke sånn, cola, yeah! Jeg er ikke sånn som Nelly som er avhengig. Så jeg tror jeg kunne levd på ostekaker og julebrus, ja, altså. Iris-Elise2005 spør, har du noen gang kyssa en person under misselteinen? Nei, det har jeg aldri gjort. Jeg føler at det er sånn søt greie som man kan gjøre når man liksom er sånn skikkelig par, men jeg vet ikke, nei. Har ikke gjort det enda i hvert fall, men jeg håper jo at det skjer før eller senere, fordi det er sykt søtt. Men det må være med den riktige personen. Og med det så tror jeg rett og slett at vi avslutter denne Q&A-en. Dette var del 3. Gå gjerne og sjekk ut de to andre. Det kommer ikke flere Q&A's nå denne jula. Så yes, håper dere likte videoen. Trykk gjerne på tommelknappen og kommenter nedenfor hva dere liker best å gjøre i jula. Yes, vi snakkes i neste video, folkens. Ha det bra!